Ja, da. For a doctor? Klarte jo det fint i stad, da. Thank you.
So plug some. Detta må ju vara en av de icke inflöjare som får. Hvor kommer alle de folka? Ok, skal jeg gi blaffen i å sitte? Det er det jeg skal gjøre. Sure about this. Yes. Er det mulig? De folka er så tette. Jeg er så tett oppå henne at jeg blir gærlig som. Men hvordan gærlig skal jeg ligne på Shankes? Ja. Det var det eneste som manglet.